Vi står på toppen av Alpene, 3000 meter over havet, og skal teste det som går for å være verdens sykeste afterski. Den skal vi sammenligne opp mot Hemsedal, som går for å være Norges beste, nemlig Stavkroa. Først skal vi teste det som går for å være Norges sykeste afterski, nemlig Stavkroa her i Hemsedal. Hemsedal! Vi har også fått tips om tre andre steder hvor man får børst, hvor det er afterski-stemning som er verdt å teste. Så la oss bare gå i gang! Alright, første stopp er, som dere ser her, Skigården. Vi har stått i 12 minutter, allerede drittlei, og står edru. Så nå har det kommet oss inn. De har ikke uteservering, som er første trekket. Uansett, vi går inn og prøvekjører dritten. Skur, skur! Ok, så nå har vi bestilt øl for et kvarter siden, seriøst. Og hvor lang tid skal det ta å få fire øl, liksom? Og han visste ikke engang hva han hadde på menyen. Vi prøvde å bestille, han bare, nei, vi har ikke det. Og så kom han tilbake, vi har det, vi har det. Jesus Men... Christ! Nå kommer det her. Ja. Vi kjører alle over dit. Nei. Nei. Vi er ikke så happy her. Vi drikker opp de her. Og så skal vi drikke i heisen. Og så må vi videre på neste. For det er jo faen ikke jobben. Skarstuten, der måtte vi booke bord. Vi måtte trekke tråder for å få bord der. Og der skal det visstnok være jævla rått. Vi skal få skrudd av topplokket på disse skistavene våre. Alt tok så jævlig lang tid, der. Og bare tronglet det på forafterski. Vi drekker oss ned med stavene. Dere lurer kanskje på hva som er på stavene. Det kan vi ta en liten tilbakeklipp til når vi fylte stavene på hytta, så kan dere se det. Ok, så dere lurer kanskje på, oi, vi ser vi drikker av staven, yeah bitch. Her ser vi oss fylle staven. Med fucking fireball. Fireball. Det var det jeg kjenner staven blir kald, vet du. Ja. Uansett, tilbake til bakken. Alright, da har vi kommet oss til Skarsnuten. Her skal du vise noe hva uteservering. Det er jo ingenting som er bedre enn utepils i påskeværet med den utsikten her. Så det jeg må love bedre enn forrige sted. Nå skal jeg vise dere hvor fort man kan komme seg opp trapper, selv med sjalsko. Nå har vi kommet oss til Skarsnuten og fått bestilt afterski-drinkene. Og det er mye mer stemning her med utsikt. Her er det faktisk vibes. Ser du vibes her, eller? Det er ikke en kjeft her, da. Alright, så det er litt lite liv her, ass. Vi er det eneste her. I Alpene så hadde det nok vært jævla trøkk nå. Fucking time of our lives! Vi er det eneste som begynner å bli litt smådrita. Men nå er vi riktig nok på toppen av fjellet også. Jeg har hørt at det er folk trekker nedover på grunn av tyngdekraften. Og det er der de samler seg. Ok, vi flyttet oss inn fordi det var litt smått kaldt der ute. Bare bygge promille, fordi vi må faktisk varme opp til skistua. Det skal være det sykeste, som du sa. Det er en fuckings festival der nede. Mens hele Norge lå og sov under korona, så gjorde Hemsedal absolutt alt annet. Her bare pusset de opp. Alt er flunka fuckings nytt. Så vi varmer opp. Vi drikker. Så langt er det bra. Her er det litt sossete. Litt sånn litt for rolig, voksen stemning. Folk har liksom samtidig mistet hårfestet her. Da skjønner jeg at det blir litt for... Ja, da, det er ikke vår. Det er ikke vår gjeng. Fuck! Ah. Oi, oi, oi! Oi, faen! Ok, det gikk ikke etter plan. Men, vi skal faen ikke ned på Skistad, edru. Hemsedal? More like Hemsedal! Du er i livet! Ja, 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 ja. Faen, søppel. Nice. Alright, endelig er vi kommet oss til første ordentlige afterski, vil jeg si. Skistua. Skistua. Hører allerede at det er trøkk der inne. Trøkk der inne. Jeg tenker vi må bare komme oss inn, ass. Komme oss inn, ass.
Toppen! Brothers in arms! Oi, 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 oi! Det var mer trøkk her, men vi skal på Norges sykeste afriski. Altså sånn, det som går for å være Norges beste, vi må stikke dit, sånn seriøst. Så seriøst. Jeg begynner å bli utomodig, jeg begynner å bli gira på å drikke, jeg skal spy i dag. Uansett, først må vi innom hytta for å varme opp. Vi er edru. Vi er edru. Snorre står i dusjen. Jeg strammer alt jeg har av muskler. Vi tenkte i hvert fall å overraske han, men ferdigsablet champagne. Han kan jo faktisk ikke få noe bedre. I hvert fall ikke her oppe på Høyfjellet. Åh, den var jævlig god. Nå går jeg innover, jeg. Det er jævlig kaldt her. Så skal vi sable med sjalvangstøvel. Jeg skal vise dere at du kan sable med egentlig hva som helst. Her har vi en lysestake som et eksempel. Der, ja. Å, herregud. Ja, den her var tam. Den var jævlig tam. Det er ikke sprutmusorgasme engang. Det er sånn her pre-cum. Æsj. Den skal vi ikke ha. Gud, det er ikke... Oi. Vi må tørke opp det. Det er ikke vår hytte. Ja. Ok, boys. Da må dere følge etter, liksom. Nå er vi på. Kom til oss, dere serverer bord! Snorre bestiller drinker! Du jævler! Snorre! Er Caroline sweet eller sour? Nå er det noe jævlig trøkk her! Vi snakkes i Alpene! Da er vi i Alpene, Østerrike her i St. Anton. De går for å ha verdens beste afterski. De har jo 4-5 afterski nedover bakken her, så vi bare prøvekjører hver og en av dem. Jeg ser mye barnefamilier og briter. Det liker jeg ikke. I hvert fall ikke britene. Det kan bli sløkt. Alright, da har vi kommet oss i gondolen, for det er jo enda en ting som skiller Hemsedal fra Alpene. Vi tar ikke stolheis eller tekrok, men gondol opp. Den feteste afterskien er i bånd, og det er de også i Hemsedal, fordi man burde da unngå å kjøre med promille. Noe vi mest sannsynlig kommer til å gjøre, men do as I say, not as I do, eller hva faen enn du sier. Alright, det var gondol 1 unnagjort. Nå skal vi opp på toppen. Som jeg nevnt tidligere, så har øl i høyden hardere slagkraft, litt som atleter som trener i høyden, for da har du mindre oksygen, da blir du mer sliten fortere. Samme er det med øl, du har fått promille fortere. Så en øl her tilsvarer 3 på bakkenivå, eller der hvor dere sitter og ser på det her. Så nå skal vi inn, og så skal vi ha oss noe godt å drikke. Da har vi endelig fått satt oss. Vi skal virkelig komme til bunns i både bakken, og om utlandet, eller Alpene, Østerrike, St. Anton har verdens beste afterski, Snorre. Vi snakkes på bånd, på flere mulige måter. Åh, ølen er faktisk, smaker faktisk bedre her. Nei, nå skal vi klemme i oss disse, og så er det another round on another afterski. Follow the boys along as we get to the bottom of... Where is the best after ski in the world? Is it St. Anton or is it Hemsedal? Vi har med vodka, Underberger og Jeger. Ja. Hva føler du nå? Jeg føler en Underberger. Jeg er på Underberger. La denne gjøre underverker. La denne gi oss de svenskene der fremme. La denne gi oss afterski-opplevelsen vi har kommet for og drømt om.
og la denne bringe fred til verden. Problematisk med underbergerflaske er at det ikke kommer fort nok ut. Du må runke. Hvis du liker det du ser nå, så lager vi vlogsapper også på Kontoret Plus. Da får du se mye mer behind the scenes, sikkert mye mer drikking når vi er dritings. Ting som ikke kan nå ut til offentligheten, hvis du sånn mener. Anyways, nå skal vi på ordentlig afterski. Jeg begynner å bli drittlei av restauranter, pensjonister og edrustemning. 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 Da har vi fått satt oss på Basecamp. Jeg har sendt Snorre på Cigar Run, så han skal ut og kjøpe sigar til meg. Det er vel egentlig derfor vi er her, først og fremst. Men jeg må innrømme, det er nice med champagne og litt sånn. Bare at det er bakkenivå, så det er ikke så nice utsikt. Og så er det jævlig høy musikk der, da vi står her. Men da er vi sikkert inn og ser. Ok, så det er bare masse gamle folk her. Det er grei musikk, men vi må videre. Vi må bort på noen ordentlige saker. Nå mener jeg med boys at nå begynner shit å bli ugly. Her er det ikke bare gamle mennesker. Her er det ungt, her er det hippt. Det eneste som er bad case da, det er at han vakta allerede gitt meg evil eye. Han har prøvd å kaste meg to ganger allerede. Kan ha noe med å gjøre at jeg blåste sigar i ansiktet på den. Beat to the people! Han vakta likte meg ikke fra jeg gikk inn der, så vi ble kastet ut. Nå stikker vi på det som skal være verdens sykeste afterski. Altså, verdens sykeste. Moservelt eller noe? Moservelt. Det er angivelig den sykeste afterskien. Det er viktig å undersøke. Vi har ikke vært der enda, og dere har heller ikke fulgt oss der. Så nå skal vi finne ut av det. Åh, Jesus. Life's fucking beautiful. I'm a king of the world! Oi, Snorre, hva faen? Vi var her i går, på Moser, men det var stappet med folk. Det var mørkt. Vi fikk ikke vist hva Moser virkelig er god for. Så vi er her tilbake igjen. Gjølla har boket et helt bord. Vi har en 3-liter øl som står klar. Vi skal drikke oss dritings. Det er ikke en sky på himmelen. Det er vindstille, og det kommer norske damer. Så nå! Hva er den afterskin god for? Let's fucking find out! De begynner å fylle seg greit opp her nå. Vi skal filme afterskin. De skrur opp musikken, da vet du at shit is going down. Det er 200 mann, tenker jeg. Det var 600 mann her i går. Let's fuck! The time is up!
official of the challenge is... Yeah. It's finished! It's gonna be another round! Det var veldig shit show. Kostet oss 15-20 000. Nonetheless, det var gøy. Snakkes neste video. Hvor faen var du da?